produksjon. Hva er egentlig potenser, og hvorfor trenger vi det? Potenser det forekommer veldig ofte i naturen. Det er prosesser som gjentar seg over tid på en multiplikativ måte. Eksempel er slektstreet som vi nå skal se litt nærmere på. La oss si at AN er antall forfedre som vi har etter N generasjoner. Så kan vi da spørre spørsmålet, etter N generasjoner, hvor mange forfedre finnes det i et slektstre? Så vi er her på jakt etter et antall. Så la oss se på slektstreet. Vi innser at for hver generasjon så fordobles antall forfedre, siden vi alltid har to foreldre. Anta at du representerer nullte generasjon. A1 blir da lik to, siden vi alle har to foreldre, og vi kan skrive det som to i første. Det er altså første generasjon. A2, det er da fordobles antall forfedre, og vi ser da at da setter vi inn for A1 der nå, og vi får 2 ganger 2, som er altså 2 i andre. Så antall forfedre etter andre generasjon er 2 i andre. Det er andre generasjon. A3, det blir da 2 ganger den foregående, som i dette tilfellet er A2, som blir dette. Fordi at A2 er jo lik 2 ganger 2. Så da har vi bare satt inn for A2 i den foregående leddet. Og da får vi 2 i tredje, som er da tredje generasjon. Fjerde generasjon og antall forfedre vi har etter fjerde generasjon er da 2 ganger antall forfedre vi hadde i den foregående generasjon, som er A3. Det blir i dette tilfellet 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2, fordi vi setter inn for A3, og A3 er 3 toere. Så totalt får vi da 2 i fjerde, som er altså fjerde generasjon. Og slik fortsetter vi helt til A i n-te generasjon, som er da 2 ganger den foregående, altså 2 ganger n minus 1 i indeks. Legg merke til det, at det er en indeks. Og da får vi 2 ganger, og så antall toere som vi da ganger med er n minus 1, akkurat etter samme mønster som vi har gjort i de 4 foregående tilfellene. Og da får vi 2 i n-te her nå, når vi bruker potensreglene, som vi lærte om i en tidligere video, og det er altså n-te generasjon. Legg merke til at når det er a i n-te, så er det altså 2 i n-te der, så den n-indeksen i a-en, den altså korresponderer til den n-indeksen i eksponenten som har 2 som grunntall. 2 som grunntall, som sagt, fordi vi alle sammen har 2 foreldre. Dette her er en såkalt eksempel på en rekursiv prosess. Ja, hva er nå det, en rekursiv prosess? Jo, det er en prosess som gjentar seg selv. Så se en ekstra gang på denne, og da ser vi at denne prosessen gjentar seg selv. Så konklusjon. Potenser det forekommer ofte i naturen. Det er altså prosesser som gjentar seg over tid på en multiplikativ måte. En rekursiv prosess det er altså en prosess som gjentar seg selv, sånn som vi har sett på. Og slektstreet er et godt eksempel på det, der vi har at antall forfedre vi har etter n generasjoner er a i n-te, som er 2 ganger det foregående, som blir da til slutt 2 i n-te. Det er n-te generasjon, og da er denne videoen her ferdig.